Et egg igjen etter frokost. Og en storøyd gutt. Liker du egg? Gjør du? Har du lyst på det egget der? Ja. Det er litt varmt. Åh, hvor godt. Åh, namme. Åh, ja, du liker egg. Åh, namme, namme. Kanskje ikke jeg skulle ha gitt deg i sofaen. Det var kanskje litt dumt. Ja, jeg trodde ikke du skulle spise det. Du smuler nå litt. Ok. Du, vennen, må bare få med deg hver eneste lille smule, så ikke har egg i sofaen. Nå ligger det et eggebit i sofaen. Må spise opp. Ja. Å, flink gutt. Det er noe. Vi mister noe på gulvet. Se her. Se der. Du må ned og hente det. Spis opp der. Der. Ja. Spring ned. Det spiser der. Spiser det der. Flink gutt. Ja! Ingen smuler etter egget igjen. Så flink gutt. Det var godt det der, tydeligvis.